Fysikk 1. Ladning. Vi har to typer elektrisk ladning. Negativ ladning vil si at vi har overskudd av elektroner. Positiv ladning betyr at vi har underskudd av elektroner. Elementærladningen E har verdien 1,60 gange 10 i minus 19. Coulomb. C står for Coulomb og E SI-enheten for elektrisk ladning. Elementærladningen E er det samme som ladningen til et proton. Så et proton har altså ladningen E. Et elektron har en ladning som har samme absoluttverdi som protonet, altså som en elementærladning, bare med motsatt fortegn. Så ladningen til et elektron er minus E, altså minus 1,60 gange 10 i minus 19. Coulomb. Et enkelt eksempel. Hvor mange protoner må vi ha for til sammen å ha ladningen Q er lik 1,0 Coulomb? Vi bruker ofte Q som symbol for elektrisk ladning. Ladningen Q må her være lik N antall gange elementærladningen E. Og vi får da at antall protoner N er lik Q delt på E, altså 1,0 Coulomb, delt på elementærladningen 1,60 gange 10 i minus 19. Coulomb, som gir oss antallet 6,25 gange 10 i 18. protoner. En av de mest sentrale bevaringslovene i fysikken er at elektrisk ladning kan hverken skapes eller forsvinne. Summen av ladning er bevart i alle fysiske prosesser.